Oh my god, vi har fått tre pakker. Jeg tenker vi bare... Åh, vi har en 80 pluss playpack. La oss få noe bra. Oh shit! Shit! 83 pluss. Let's go! Men jeg velger Kovacic. Ah! Woo! Det er nice, men 82 pluss... Player pick, Premier League. Da hopper vi over til pakkene. Please, få noe bra. Please, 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 please. Keyboard en gang! Fuck! Du går det! Quicksilver bronsespillerne! Men da, løs tilbake. Kom igjen! Come on, yay gods. Prima blandet spillepakke. Kom igjen, please, please, please. Bli noe bra, bli noe bra, bli noe bra. Ikke bolen, kan! Faen, altså. Disse pakkene er bra, jeg anbefaler å gjøre det. Yes! Kom igjen da, siste pakke. Den burde få en board i hvert fall. Ta bort, ta bort, ta bort! Inform! Inform! Walk out! Oh shit! Woo! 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 Ruff, ruff, ruff! Yes, yes, yes! Yes! Inform walk out, please la oss få noe annet, bra!